Ja, nå har vi kommet til kysten, Terje. Det har vi, gitt. Er det vann vi ser? Langt der borte ser vi vannet. Det er ikke noe innsjø og ørret og abbor og... Nei, men det er noe som er like bra. Det er sommerfølelsen, Kjetil. Ja, det er det. Vi går mot lysere dager. Egentlig hadde jeg bestemt meg for at jeg skulle snakke trøndersk. Ja, ja. Da må du gjøre det da. Ja. Få høre hvordan lyder trøndersk. Jeg begynner nå. Ja, det blir fint. Hvis det blir for gærlig, får du oversett. Du har gått med meg en stund. Men da må vi jo snakke om Rosenborg også da. Nei, nei, det er for trist. Det er for trist. Nå vil jeg ha en oppløftet stemning. Ja. Det er vel sånn det er med fotballag. Det går opp og ned. Nå er det vår snart. Ja, hva tror du, Louis? Hva tror du om fotball? Ja, det hører du. Du hører den jo. Ja. Spark vekk, sier han. Ja. Se, her er mye fine hytter også. Du vet, det er ikke godt å si i våre dager, vet du, hva som er hytte og hva som er bolig. Det er jo like flott. Ja. Det er nesten sånn at hyttene er flottere enn boligene deres. Det er det, vet du. Noen flytter jo ut på hytta om våren, og er der til langt ut på høsten. Det er det. Og da må de jo ha det like fint på hytta som de har det hjemme. Nå går du seg bort der, men jeg har lyst til å ta en liten sving ned her først. Ja. Den gyllene omvei. Den gyllene omvei er det det er, vet du. Vi skal vise hensyn, står det her. Men det... Ja, for om sommeren så er det jo en del faktisk som kjører innover her. Kjører til døra. Går vi ned her forbi hytta til Ragnar. Åh, ja, du er på kjente tomta. Jeg er på kjente tomta, ikke? Den røde hytta her er Ragnar sin. Her har jeg vært og hilst på han mange ganger ute i hagen. Han har hele keramikken sin utsikt, han. Ja, det må han ha. Om vinteren. Det er flott. Kom igjen, Louis. Flott keramikk. Ikke driv og fyk sånn. Sånn, der er du. Han er våryr. Ja, veldig det. Nå er jeg klar for våren, vet du. Nå er det rett før det er 1. februar 2022. Fantastisk når du ser berget sånn, hæ? Fargen til graniten. Ja. Altså, normalt så skulle vi jo vasse i snø nå, her. Ja. Jeg føler liksom... Jeg må vel mokke han bort, vel, tror du ikke? Han er flinke. Ja. Det er bua til Høvik. Ja, der. Det her, ja. Vi får gå på brygget på her. Da går vi opp her. Over her går vi da. Her tar vi den. Her har jeg spreket fotball mange ganger, tror du. Ja, her var det flott. Ja, hytta til Høvik her, vet du. Og det her, ja. Ja, da. Riktig. Og der, ser du. Så stor plass. Der er hytta til Per-Arne oppe i tre der. Det er der. Han må bo der. Og er det som furtebod? Ja. Han bor der. Ikke sant, Per-Arne? Ja, det er greit å ha han litt sånn langt unna. Ja da, da vet vi hvor vi har den. Se her er det fint ut. Se, ja, nå kommer opp her. Wow! Men Per-Arne har den mest ute og fisker krabber, han. Ja, han drar ut her, han, vet du. Se her, du.
det er så herlig. Ja. Det er flott. Men det ikke liksom sånn alfahan? Nei, han vet ikke, han, jeg tror ikke han vet hva han Nei. Han må det litt av hvert, tror jeg. Ja, det er mange som der. Ja, det nok det. Her nede det fint å bade ut, Terje. Jeg husker jeg kom inn gang med seilbåten inn her. Da dro jeg helt opp på stranda, det var deilig. Dro du båten opp på stranda? Ja, her hadde jeg båten, vet du. Bortover her. Oi, du verden. Ja. Seilbåt med kjøl og greier. Ja, ja, ja. Det var fint, fint. Jeg husker jo en gang vi hadde en sommeravslutning med klassen. Det var jo området her, og ja. Da var det jo alle voksne, alle foreldre. Ja. De satt jo tett sammen for å holde varmen i le ved hytteveggen. Ja, såpass. Og hvor var ungene? Alle som en lå ute i vannet og plaska og bada en time. Før vi måtte rope dem opp og tvinge dem opp for å få dem litt mat. Ja. Det er ting som endrer seg med morgenen, Kjetil. Ja, det var det. Nei, men det var jo gøy da, for ungene. Ja da. De har det alltid artig. Unger har finnet på noe. Det var jo ikke noe særlig for dere, kanskje. Ja, vi hadde ungefri. Ja. Det var fint. Ja. Det er jo hvor fint de har gjort her med trappa og... Ja, godt så. Gud, fint. Får du opp på høyden, da? Kikk ut her og... Måløy. Hva vi ser utover her nå? Ja, det er da. Singeløya langt der borte. Ja. Tipper det. Akkurat. Den her er jo kjørt forbi med båt noen gang. Ja. Tror det. Ja. Utsjøbergkild. Ja. Kjem oss ned her, tror du, Kjetil? Ja, det går fint ned her. Så er det mye hytter oppi her, gitt. Det er vel bygd på 60-70-tallet, disse her. Oppi skråningen her. Og passe avstand. Ja. Så nært at du blir kjent med naboen. Og så langt unna at den slipper å se hva du... Spise etter middag. Ja, det er... Ta inn på noe der. Ferdig snusa. Kom igjen. Her står det ute fine sånne... Ja. Gjærestolper. Hadde vi ikke noe mellom dem i sin tid? Det var vel det. Ja, da, det har vært... Du ser det har vært et gjære. Ja. Du ser det, sånne hull her. Ja. Det er ikke sikkert de er så veldig gamle, det vet jeg ikke. De må bore fine hull igjen. Ja, men hadde den det. Og så har den jo borret for oss å splitte dem oppå. Heng den nypa igjen. Se der, ja. Den har ikke falt av enda. Det kan jo fuglen kose seg med. Ja, det kan den. Sånn i vårknypa. Jeg fôrer jo småfuglene hjem. Ja, så går det med det prosjektet der. Jo da, det går fint. De er ikke tungbedd når det gjelder å invitere til mat. Du har solsikkefrø oppe i en automat, og så... Ja.
Men der det jo egentlig bare meisene som kommer. Ok, ja, det vel dem som vil ha det. Ja da, så roter de, det med så mange. De roter halvparten av solsikene ned på terrassen. Ja. Og så har jeg satt opp en boks til de mer frøspisende, småfrøspisende finkene. Ja. Og der har jeg fått noen få. Men der har det blitt en sånn der king bucket. Hva betyr det? Og så har jeg en bøtte som jeg har skjært høl i og frø inni. Så han holdt til inni der hele dagen. Og noen andre som prøver seg, så ble de jaget unna. Så han har satt begge føttene i matfatet. Så han er sjef. Og det er akten å bli. King bucket. En pilfink. Ja. Som andre er henvist til terrassen. Det er jo sånn det er. Ja. Noen skal sjefe mer enn andre. Ja da. Ja. Og det er jo godt vi egentlig har ledertyper iblant oss. Men det er forskjell på å være ledertype og være hersker. Det er ulike ledelsesfilosofier. Ja, man må være leder. En leder bør senke skuldrene og slappe litt. Ja. Og lede uten at de ansatte tenker på det. Ja, flott. Ja. Det var godt sagt, Kjetil. Det likte jeg. Det er noen som gjør litt annerledes innimellom. Er Louis en leder? Han ligger jo foran. Han er en leder foran, ja. Han går foran og tar støyten. Ja. Hvis det skulle bli noe. Det synes jeg er fint. Han er en dårlig leder. Han angriper. Han angriper, ja. Sine frender. Å ja, uff da. Prøver å fortelle at jeg er sjef. Ja, men han skal kanskje berge oss. Ja, det kan. Og det er jo en god ting. Ja. Det kan vi jo si er det positive, hvis vi skal se det den veien. Nå har vi kommet til, ja, vi nærmer oss. Dusebukta står det her. Ja. Vi må passe på at vi holder oss under 30 km i timen når vi går her. Må det? Så da går det litt treigere nå da. Pass opp, her er det fartstump. Oi. Lufta, lufta ble litt tynn oppe på toppen. Ja, kjente det nede på bakken. Se her du, her begynner det å åpne seg. Kommer vi. Her har det vært mye folk gjennom tidene på sommeren. Ute på dusa. Ja. Og koset seg. Oi, du, her har en store mør. Oi, oi, oi. Hæ? Er det spesielt for dusa? Ja, det må være det. Ja, det må være voldsomt. Nesten sånn at du må ha dem i bånd. Ja. Det var sånn kennel for mauren, var det? Maur. En maur, mauren. Da kjenner de seg inn i huset så fort. Mindre areal, tror jeg, å bo på. Ja, mora over. Se for deg. Solnedgangen her, Kjetil. Oi, oi. Jeg holdt på å si med en kopp kaffe, men det skjønner jeg, det blir gærlig. Men du hadde vært tatt deg en kakao eller ja, vært deilig. Et eller annet da? Hadde vært fint? Ja. Se langt der ute og står inn og fisker ute. Ja. Det er tid for sjøretten, du. Ja. Eller kanskje litt tidlig. Jeg ser du ærfugeren. Ja. Ser du det at ekallen er for seg selv. Ser du det? Nei. I egen gruppe, den lengst bort her, det er ekallen. Og så er ea bak her, de holder seg for seg selv. Sånn, ja. Så her er det liksom. Det er sånn de ordner seg. Ja, de vil ikke ha noe med hverandre gjør seg. Sånn er det jo når de får egg og unga også, så forsvinner jo ekallen med en gang. Ja. Men kvinnfolkene der, de slår seg sammen.
Og så er det en 5-6 av kvinnfolkene som passer på en hel haug med unger. Ja. Mannfolkene har ikke noe med det å gjøre. Jeg vet ikke hvordan de har bestemt det, men sånn er det nå bare. De er raringer. Snort. Merkelig. Men de danner, når, hvis måkene kommer flygende og angriper, og ungene skal ta dem, så danner jo de her damene en stor ring, og så har de ungene midt inni. Her ser det et par stokker inni her også. Og mannfolk har stått og bare ser på? Nei, det var et helt annet sted. For en gjeng. Det var riktig med det, ja. Det er nesten skammelig når man tenker på det. Skammelig på standens vegne. Ja. Ellers er det mange som heter Siv her. Og alle er hjemme også. Ja. Se så fint da. Det er nydelig med Siv. Ja. Rolig. Ja. Rolig den. Ja, koselig er det. Louis, skal vi litt videre? Sånn, ja. Flott. Skal vi se hvor vi har kommet nå. Dusebukta. Bjørnskjær. Stokksund. Danmark heter den øya vi ser rett frem der. Danmark? Ja. Det er ikke flatt nok. Er det ikke? Nei. Her er de jo så flott, da. Se her, ja. Her har de fått opp et servicehus. Ingen sak. Du tror du må hoppe, Louis. Er du stand til det, dine gamle dager? Nå er jeg spent. Kom igjen, da. Kom igjen, da. Hoi! Og jobbsprekking. Ja, han rev ikke hindre helt. Tar han idrettsmerke hvert år, eller? Hvert år. Det går til gul. Sånn. Det er bare statuetten igjen, da. Ja, det er det, vet du. Hundestatuett? Ja. Det er fint her. Det er gøy. Å, jeg synes det er så flott med sånn svaberg. Her har Sarpsborg kommune gjort en god jobb. Ser i januar, her er det jo nydelig her. Skal vi ta første brua eller andre? Nei, vi tar andre vi. Andre. Så tar vi første tilbake. Ok. Må ikke gå der på en stein. Det var flott sol. Åh, fantastisk. Ja, det er skikkelig sånn deilig motlys. Speiler seg i vannet borte her og se på. Ja, det er så flott så. Jeg hører litt lyd her også. Det er folk her i dag. Ja. Det er flere som har skjønt at de må benytte seg av dagen. Ja. Det er jo lørdag, så alle er fri, så de ivrigste tar seg en tur. Det er lørdag, da. Faktisk. Er det ikke det? Jo, det er det. Må ikke lure meg nå, Terje. Er det ikke fredag? Er det fredag? Det er fredag. Ja, det er fredag, da. Det er fredag, altså. Jeg tok feil, jeg vet. Ja. Kom igjen, da. Løy. Pleier å være som vær på fredager, da. Ja. Typisk fredagsvær. Sånn, kom du inn. Sånn, ja. Kom igjen. Skal vi gå litt fort over der, kanskje? Ja, det gjør vi nedover her.
Oi, se her. Svane. Se der, ja. Svaneunge. Svaneunge, ja. Ja, flott. Langt der borte. Det pleier å være en 3-4 svaner ute her, så. Ja. Det er så rart at den ikke har skiftet fjær, men den skifter kanskje ikke før året etterpå. Nei, den historien kan jeg ikke, men... Den ligger litt etter skjema, kanskje? Ja, kanskje det var en sen unge. Og han begynner å komme i stemmeskiftet. Ja. Men det var den tenåringen, tenker jeg. Ja, nok det. Og så kommer mora og skal... Skremme oss bort. Ja. Se her nå. Nå bruker vi. Må du passe deg, Louis. Nå får jeg en på en trynet snart. Må du passe deg, Louis. Å, du svarer ja, Louis. Kan dere snakke sammen, vet du? Ja, så fint, ja. Ringmerka, svane. Ja. E, står det for noe? Men ikke ungen, E, fi. 413. 413, ja. Det er fin, Louis. Ja, flott da, gitt. Knoppsvane. Mm. Ungene er ikke ringmerket. Nei. Vi går ut på den brygga der borte, tror du? Kikker på den. Vi skal la den være i fred. Ja. Kommer sikkert etter oss. Er det her en ordentlig plass å sitte og dingle med beina og ta seg en kopp kaffe? Det tror jeg vi gjør. Hæ? Jeg tror det blir helt topp, ja. Jeg er på en brygge her. Og har vi plass, så får vi noen svaner også som gjerne vil ha litt brødskiver. Ja, du passer på enda, hæ? Der kom det, vet du. Passer på enda. Og så ren og fin. Ja da. Svanna, ja. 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 Den badde jo hver dag, altså. Ja. Skulle bare mangle. Jeg får få en liten halvskive, den da. Den var ikke noen strømregning å betale, eller? Det var ikke det, vet du. Søk! Søk! Og du også? Skal ikke du ha brødskive? Nei vel.
Er du redd, Louis? Hæ? Ble du litt redd dem? Oi, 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 oi. Du har fått en brødskive på nakken. Ja. Det finnes verre ting å få på nakken enn en brødskive. Ja, du har med deg titelbelag, ja. Ja. Se her nå. Ble du redd, Louis? Hæ? Nå går til god lære. Hva er det? Ja, det er junioren. Ah.